Hvordan går det, Bjørn? Nei, trampa på, ser du. Om vi får få det i gang. Få det i gang, ja. Øving er mester. Jeg har byttet kne, så jeg trenger litt oppfølging. Og det får jeg her. Helt suverent. Å jobbe her på NOVA betyr veldig mye for meg. Det er veldig godt arbeidsmiljø. Det er lett tilgjengelig og selvfølgelig flotte nye, freshe lokaler som gjør noe med helse generelt, tenker jeg. Trivselen. Vi var tre fysioterapeuter som fikk stilling i Sarpsborg kommune, og vi trengte et lokale å være i. Vi ønsket å ha en klinikk hvor vi kunne være tverrfaglig, hvor vi har andre yrkesgrupper som kan hjelpe oss med det ikke vi kan gjøre, og vi kan hjelpe kiropraktor og naprapat og hudpleier. Det at vi er forskjellige yrker tror jeg er en veldig stor styrke. Gode kollegaer, vi har det veldig gøy på jobb. Flott. Føles motstanden grei? Ja. Ja. Man begynner jo i helsebransjen fordi man trives å være sammen med mennesker. Og så er det jo alltid spennende med at hva slags dag man får. Om noen pasienter har hatt en dårlig dag, så kjenner man det. Og hvis noen pasienter har hatt en god dag, så får man være med på det. Det er det morsomt å jobbe med forskjellige typer mennesker. En utfordring også, men det gir deg veldig mye. Du må gi veldig mye selv, men du får mye tilbake. Det brenner mest for det å skape tillit. Det å gjøre folk trygge på at det vi gjør her nede kommer fra erfaring. Det er jo mye rart som skjer i samfunnet, som er kanskje ikke så enkelt akkurat nå. Så er det godt å kunne ta noen pauser. Det å bli tatt på og få stelt føttene sine, det er hudpleie. Det å være ivaretatt da. Jeg håper at jeg gjør en positiv endring, så folk får det bedre i sitt liv, rett og slett. Aldri vært noen treningsnarkoman, men det er greit, alt er greit egentlig med å få det i gang, for jeg skjønner at jeg må trene for å bli bra igjen, og det hjelper her.